Kyr og en okse som det feit. Men kjærlig har jeg ikke, og ikke skal jeg ha. Og derfor så har jeg altså sveltende plan. Til nederste nabo er det langt å gå. En stund så må jeg et tur på det sjå. Da han har både fjernsyn og radio og bil. Aviser og blader og lur og spill. Og mange skal vi dunke med hjem og lage øl. Han brynte og brenner med gjør og sånne søl. Han brynte og brenner med gjør og sånne søl. Kan ikke vi gasse han opp litt her da? Hæ? Du ser litt skeptisk ut nå, Jensen. Ja. Ja, men hør da! Oldefar, ja, han var kar. Han var alltid rask og snart. Han hadde skjegg så rakt til kne. En båt og mønst og rare kle. Pizza var med fisk, fikk inn for å tjene seg nå på ekstra. Nå skal du bli svett, nå er det tid for reuse vansen.